Velkommen til DMN og Enzums webinar. Endnu en gang forhåbentlig. I dag skal vi lytte til Martin Carlsen. Martin er ansat ved Universitetet i Agder, og han har siden 2008 arbejdet med matematisk opmærksomhed, som jo er i vækst, ikke mindst grundet de nye læreplaner, der er kommet til dagtilbudene. Så rigtig hjertelig velkommen til, Martin. Jeg vil overlade ordet til dig, jo. Og som I sikkert erindrer, så har Martin en introduktion til matematisk opmærksomhed og noget af den forskning, der ligger bag her på en 25-30 minutter. Og så laver vi et kort break, og efterfølgende så vil Martin og jeg diskutere det, der er kommet frem på skærmen. God fornøjelse. Værsgo til dig. Tusind tak for det, og denne muligheden til at snakke om noget, som jeg synes er veldig vigtigt, og som forskningen viser er veldig vigtigt. Nu er det sådan, at i Norge så har vi jo en etterhvert ganske lang historie knyttet til det at sætte fokus på matematisk opmærksomhed i både i pedagogutdannelsen eller barnehagelærerutdanningen. Allerede siden 1995 blev matematik et fag, sådan at de pedagogstuderende de skulle lære om hvordan de kan lægge rette for matematik og matematisk opmærksomhed i barnehagen da, i sitt arbejde. Og det var 6 studiepoeng i starten, og så blev det faktisk utvidet til 10 studiepoeng, som er altså et tredjedel av en seksdel av et studieår da. Og så i det siste år så har matematikk blitt en del av noe som kalles for kunnskapsområdet, som heter språk, tekst og matematikk, der matematikk da ses i sammenheng med språk og språkarbeid, språkutvikling. Og så varierer det litt fra institusjon til institusjon, hvor stor del matematikk spiller i det kunnskapsområdet, men det ligger i området fra mellom 6 og 10 studiepoeng, eller ECTS. Og så er det jo sånn at i Norge så har matematikk vært en del av rammeplanen for barnehagens innhold og oppgaver siden 2006. Fagområdet heter antall, rom og form, men det er tilsvarende matematisk oppmerksomhet her i Danmark da. Nesten siden den gang så har jeg jobbet med dette, både i pedagogutdannelsen og forske på matematisk oppmerksomhet i barnehagen da. Og noe jeg har lyst til å starte med, det er at formell matematikdidaktisk kompetanse er viktig. Og jeg skal her snakke om en studie som vi gjorde for noen år siden, der vi så på pedagogstuderende i Østerrike og pedagogstuderende i Norge, og sammenlignet de to gruppene egentlig. De pedagogstuderende i Østerrike, de har ingen formell matematikk i sin utdannelse, mens de norske, da, som vi så, har en formell matematikkdidaktisk bakgrunn i sin utdannelse. Disse studentene de fikk se 7 videoer fra tyske barnehager. Det er mulig at de østerrikske hadde forstått hva barna sa, men de norske forstår ikke. Så lyden var ikke essensiell i det som de så på, men de skulle se på videoene og se hva det som skjer her. Foregår det noe matematikk her? Er det noe matematisk oppmerksomhet som er gjenstand for diskusjon blant barna, og så videre. Og studentene ga skriftlige tilbakemeldinger på hva de hadde observert. Det var sånn at de studentene la merke til det vi kaller prosess, og da handler det om hva barna gjør. For eksempel i en av videoene så gikk barna rundt med et fotografiapparat og tok bilder av ulike objekter i det rommet de var. Og da kunne de pedagogstuderende for eksempel skrive: barna tar bilder av omgivelsene.
Barna bygger med klosser. Det var i en annen video. Og så en annen kategori var læring, som vi kalte det, og der de pedagogstuderende de skriver om at barna får her muligheter til å gjøre seg erfaringer om geometriske former, for eksempel. Og så den siste kategorien var det vi kaller for matematiske begreper. Og det er når studentene i de pedagogstuderende skrev eksplisitt at barna får erfaring med kvadrat, eller de får erfaring med sirkel, eller de får erfaring med symmetri når de bygger et byggverk med klosser. Så de eksplisitt nevnte matematiske begreper. Og så skilte vi jo i om de pedagogstuderende skrev om dette i liten grad eller i stor grad. Og det vi så i studien var at både østerrikske og norske pedagogstuderende de la begge merke til det vi kalte da prosess og det vi kaller læring. Så der var det relativt likt i hvordan de fikk det fram i sine skriftlige responser. Men der det skilte seg veldig, det var når det gjaldt de matematiske begrepene. Der var det sånn at ja, til sammen i 26 tilfeller der de norske pedagogstuderende eksplisitt nevnte at barna fikk erfaring med matematiske begreper, mens det kun var 9 tilfeller til sammen i Østerrike. Ja, her er det referansen til studien da. Og så har vi laget en sånn med farvekoder her da, så når vi ser på de blå, så er det prosess, og hvis du legger sammen de to tallene i kolonne 2 og 3 der, så får du omtrent det samme blant de østerrikske og de norske. Men når vi kommer bort på de røde kolonnene, så ser vi at det skiller seg ganske sterkt ut. Der de østerrikske pedagogstuderende, de var mindre oppmerksomme på den matematikken som barna fikk erfaring med, mens de norske var mye mer oppmerksomme på det. Og vi tolker jo det dit hen at det har betydning, den formelle matematikkdidaktiske kompetansen studentene har når de så på videoene. Så ja, og så kan du selvfølgelig stille seg spørsmål om hva er egentlig matematisk oppmerksomhet? Og det er ikke sånn lett å gi en eksakt og entydig definisjon på dette. Men så er det jo sånn at i Ensum så har jeg vært så heldig å få lov å være med i den ekspertgruppa som har skrevet noe om temaer til dagtilbudet. Og her til høyre så ser dere de temaene som allerede er publisert, og straks så kommer det jo et nytt tema som heter sammenligning og måling, eller kanskje bare måling, der dere kan lese mer om det jeg egentlig snakker om, da, og der en kan få mer informasjon om innholdet i hva matematisk oppmerksomhet kan være. Så kommer kanskje ikke så mye inn på det nå i dette webinaret, men det kan også lese mer om det der. Og så er det jo, ikke sant, hvorfor er matematisk oppmerksomhet viktig? Og det er jo et grunnleggende spørsmål å stille seg. Altså, hvorfor skal en bruke tid på dette? Hvorfor skal vi ha dette webinaret, egentlig? og det er jo fordi at altså, barn er jo selv interessert i matematikk fra de er født, egentlig. Og det finnes flere undersøkelser som viser hvordan barn er oppmerksomme på små antall allerede fra de er ganske før de er ett år. Så kan vi se hvordan barna, ja, de har noen ideer om dette med antall og hvordan ting bør være. Sånn at det er jo et viktig argument, synes jeg i hvert fall, at barna viser seg selv å være interesserte i matematikk. Det er jo ikke sånn at vi voksne eller pedagoger eller lærere skal liksom tvinge noe matematikk over på barna som en sånn, jo, dette må dere lære, men dette kommer nedenfor, eller det kommer fra barna selv, at de er jo interessert i matematikk. På samme måte som de er interessert i språk, eller de leker, eller de er interessert i naturfenomener, og så videre. Og så viser forskning da, selvfølgelig det er dokumentert i mange studier at barn er interessert i matematikk, når de blir gitt muligheter for det.
Og så er det jo et viktig poeng at de forskning viser at interesse for matematikk i tidlige år er en viktig premissleverandør for videre læring i matematikk. Og en kan jo påvise at tidlig, altså det at de kan noe matematikk er jo viktig faktisk for lesing. Og det er jo viktig for livet mer generelt knyttet til problemløsning og der matematikk spiller en viktig rolle. Så det er store sånne kvantitative undersøkelser som viser dette her. Da. Og til og med at matematisk kompetanse i tidlige år, det predikerer fullføring av videregående skole og sosioøkonomisk status ved 42 års alder. Så en kan spore når en ser på sånn lange studier, holdt på å si, der at det er en sammenheng mellom var den matematiske oppmerksomheten som barna har i tidlige år, og hvordan det spiller en rolle videre i livet til elever og til voksne mennesker, rett og slett. Så det er flere argumenter som forteller hvorfor dette er viktig. Da. Og hvis man vil lese mer om dette, så finnes det en bok skrevet av Douglas Clements og Julius Harama, som har Det er god dokumentasjon av disse her punktene som jeg har snakket om her. Og så er det jo sånn at når pedagoger får anledning til å delta i større forskningsprosjekter, så har vi i vår forskning vært i stand til å kunne dokumentere en endring hos pedagogene. Den studien som jeg skal snakke om nå, den fant sted ikke så veldig lenge etter 2006, altså når antall rom og form ble et eget fag i barnehagen i Norge. Og da var det ingen videreutdanning eller etterutdanning av formell art fra myndighetenes side. Så pedagogene var jo naturlig nok litt usikre på hvordan de skal løse dette her, hva skal de gjøre, hva kan de gjøre, hva kan fungere, og så videre. Så vi var interessert i å snakke med, eller vi hadde et forskningsprosjekt der det var pedagoger involvert, og vi samarbeidet med pedagogene og utarbeidet matematikkaktiviteter som de gjennomførte med barna sine i barnehagene. Og så spurte vi de etterpå, har det skjedd noen endring i løpet av de tre årene som forskningsprosjektet varte? Og da svarer de liksom at, beklager at slidesen er på engelsk, men jeg skal snakke om det på norsk. Og de forteller jo at de har blitt styrket gjennom å delta i prosjektet. De har fått økt bevissthet rundt hva matematikk kan være i barnehagen. Hva er matematikk for barn? Det er jo ikke algebra og funksjoner, men det er helt andre ting, grunnleggende matematikk som er viktig for barn og som barn er interessert i. Og i mye større grad enn før, var pedagogen i stand til å gjøre de matematiske ideene eksplisitte i møte med barna. Både gjennom aktiviteter som de gjennomførte på seg selv, men også i hverdagslige situasjoner der de måtte observerte barns lek, eller det kunne være i garderobesituasjonen, eller det kunne være i måltidssituasjonen, der de beriket de situasjonene gjennom å stille noen spørsmål til barn, og komme med noen kommentarer som fikk barna til å undre seg over ulike sammenhenger. Og så skjedde en utvikling som vi kaller fra en situasjon i den boksen til venstre der, fra en situasjon der barnehagelærerne, eller pedagogene, de gjennomførte det vi kalte pedagogiske aktiviteter. De gjorde ting sammen med barna, naturlig nok, i en samlingsstund eller andre typer aktiviteter. De hadde kanskje barna med seg på kjøkken og lagde mat, og så videre. Men der matematikken ble tatt inn i en mer sånn ad hoc måte, der det ble litt telling her, og så ble det litt benevning av noen geometriske former her, og så videre. Til en situasjon der pedagogene ble oppmerksomme på at ja, men de kan jo ta utgangspunkt i noen matematikk når de lager en aktivitet.
De kan ha en intensjon om at når barna med på denne aktiviteten her, så skal de gjøre sine grunnleggende erfaringer med for eksempel måling. Vi hadde en aktivitet der pedagogen introduserte en skålvekt, og en hadde noen sånne bamser som en drev og veide på det, og de barna lekte med denne skålvekten for å finne ut av funksjonaliteten den her, og de puttet den opp i der, og så gikk den skåla ned og den andre opp og motsatt. Og så etter at de hadde liksom fått utforsket materiellet en stund, så begynte pedagogen å stille noen spørsmål om men hvordan kan vi få den her til å balansere, ikke sant? Hva må vi gjøre da? Og så kom barna med noen ideer da til det, og så prøvde de det ut selvfølgelig. Og så hjalp pedagogen barna til å konkludere, ikke sant? Hva er det vi ser nå? Hvilke erfaringer gjør vi? Og det var veldig interessant å se hvordan barnet ble interessert i dette her da, prøve å finne ut. Så det ble jo sånn en problemløsningssituasjon der pedagogen fikk barna til å resonere utifra de erfaringene de gjorde. Da. Så det at pedagogen var med i prosjektet førte til en endret praksis hos de som deltok. Da. Så der jeg tenker at det ligger muligheter i å involvere pedagoger i sånne prosjekter. Det er faktisk mulig å endre praksis. Og så i en annen studie så vi at i et annet prosjekt som pedagoger var med på, at de endret den matematiske diskursen, eller hvordan de snakket om matematikk med barna. Og vi hadde et spørsmål der vi spurte om kvaliteten på den matematiske diskursen i fire barnehager. I dette tilfellet så var det de eldste barna i barnehagen, altså de var 4-5 år gamle. Dette var vel på høsten, sånn at noen var fylt 5 og noen var ikke fylt 5. Da. Og vi spurte om det var noen forskjell mellom to det vi kaller eksperimentbarnehager og to kontrollbarnehager. For dette forskningsprosjektet her, det var et stort kvantitativt forskningsprosjekt som kalles for Agder-prosjektet, og det er det desidert største prosjektet i Norge. Da. Det var, totalbudsjettet var, tror jeg, var rundt 43 millioner kroner, så det er ganske svært. Da. Involverte veldig mange barnehager, og en skal følge barna over mange år. Men vi gjorde en mer sånn kvalitativ undersøkelse da, knyttet til disse barnehagene. Og noe av det vi fant ut, det var jo at, først et par ord om hvordan vi analyserte det, for at vi lener oss på Adler og Ronda, som har tre nivåer av matematisk diskurs, der nivå 1 er når barna bare gir ett ord eller noe sånt som respons på et spørsmål, på ja-nei-spørsmål typisk. For eksempel, hvor mange biler har du foran deg, og så svarer barnet 5, eller hva slags form er dette? Jo, det er en sirkel. Mens nivå 2, matematisk diskurs, det er når barna får muligheter til å bidra med svar på hva eller hvordan spørsmål, og da bruker de lengre fraser eller til og med setninger da, i svarene sine. Og nivå 3, som er det høyeste nivået når det gjelder kvalitet, er når barna bidrar med svar på hvorfor spørsmål. Så vi skjønner sikkert at det siste spørsmålet setter jo oppmerksomheten rundt resonemanget, ikke sant, bak. Hva tenker egentlig barna? Og det vi så, det var jo at for det første så holdt barna, eller pedagogene i eksperimentbarnehagene, de holdt på mye lenger. Altså, de var i stand til å kunne ha aktiviteten, la den vare over mye lengre tid enn det barnepedagogene fra kontrollgruppa gjorde. Og alle fire, eller altså i begge gruppene, så var på en måte bestillingen til de helt identisk. Vi ønsker å se og observere når dere gjennomfører en matematisk aktivitet med deres barn. Det var det som var utgangspunktet, og så reiste vi ut og observerte, og så gjorde de det de gjorde. Og de to
fra eksperimentbarnehagene. De pedagogene der, de holdt på ikke henholdsvis 22 og 31 minutter med sine 4-5-åringer. Mm. Det er ganske lenge for 4-5-åringer å holde på i en aktivitet. Mens de to pedagogene fra kontrollgruppa, de holdt på i 11 og 8 minutter. Og vi tror jo og mener jo at det å holde på med en aktivitet over lengre tid, det gjør jo at de får flere erfaringer, og det skaper større muligheter for læring da, rett og slett hos barna som deltar. Og ja, det henger jo sammen med det første, det antall bidrag for barna i, ja, vi kaller det E1 og E2, det er eksperiment barnehage 1 og 2. Så var det 108 og henholdsvis 259 bidrag, mens i kontrollbarnehage 1 og kontrollbarnehage 2 så var det 97 og 43 bidrag fra barna. Så vi ser jo at barna i eksperimentbarnehagene var jo mye mer aktive. Mm. Selvfølgelig, det har jo sammenheng med at de ble gitt flere muligheter da, for å bidra. Men kanskje det aller mest interessante var jo at diskursen i eksperimentbarnehagene var på et mye høyere nivå. Mm. Det er både når det gjelder i antall og når det gjelder i relativ frekvens. Da. Der det var kun... i kontrollbarnehagene så var det jo bare 19% av tilfellene, og i 8% av tilfellene i den ene kontrollbarnehagen at diskursen var på nivå 1 eller nivå 2. Nei, unnskyld, nivå 2 og 3. Mens i eksperimentbarnehagene så var det 43% av tilfellene og 24% av tilfellene. Så vi konkluderer jo med dette ut i at de barnehagene som var i eksperimentgruppa, altså de som var med i forskningsprosjektet og fikk en videreutdanning og gjennomførte den intervensjonen som ble utviklet, de ikke bare var i stand til å holde aktiviteten over lengre tid, men de var i stand til å ha en kvalitativt høyere diskurs med barna enn det de i kontroll barnehagen hadde. Da. Så det viser jo hvor viktig det kan være å ha sånne videreutdanningsprosjekter, egentlig, der du tilbyr pedagogene mer kunnskap, rett og slett, om hva matematisk oppmerksomhet i barnehagen kan være, og også hvordan de faktisk kan interagere med barna, da. Og så til slutt så tenkte jeg også å komme litt inn på innhold, og da har jeg i dette tilfellet bare valgt geometri, det kunne vært andre områder, men når det gjelder geometri så kan jeg stille spørsmål, hva er viktig, ikke sant? Hva er det de skal lære? Vi kan jo i prinsippet så kan jo barn i barnehagen lære hva som helst. Men vi som fagpersoner og som pedagoger må jo ha noen ideer om hva er det viktige for barn som er i barnehagen. Og da er det jo de tradisjonelle, kanskje, de todimensjonale former og tredimensjonale former. Og det er ikke sant at noen av dem har egne navn. For øvrig så er jo barn veldig interessert i å lære seg dette her. Det har vi sett flere ganger i ulike studier, og når jeg har vært ute hos de pedagogstuderende, de er praksis og sånn, og barna blir jo veldig nysgjerrige på, hva heter denne, ikke sant? Så holder de opp en geometrisk form. Og da, det er klart, da må jo helst de pedagogstuderende vite det, da, hva de heter, om det er parallelogram eller trapes eller hva det er for noe. Så det er klart, de ulike formene, de er jo viktige, men det er også å se på egenskapene ved de ulike geometriske formene, ikke sant? For det er jo på en måte en videreføring fra navnet til at den snakker om, ja, hva kan være likhetene mellom et kvadrat og et rektangel, ikke sant? Og dette er fullt mulig å snakke med barna om, det har vi dokumentert gjennom ulike studier, da, som ikke refererer her, men Der pedagogen hadde en gruppe barn og snakket om parallelogram og trapes med barna, og de var veldig nysgjerrige på dette her. Oi, hva er det for noe?
hvorfor har de disse navnene og sånn? Og det ikke alltid like lett å vite hvorfor de har det navnet de har, men barna ble veldig nysgjerrige på dette her, da. Og pedagogen var i stand til å kunne snakke om at ja, i et kvadrat så er alle sidene like lange, ikke sant, hvis du måler de og så videre. Så dette var jo noe som den kilden som jeg nevnte i stad fra Clemens og Sarama, som er amerikanske forskere, snakker veldig mye om i sin bok. Det at barna de får muligheter til å få erfaringer med de egenskapene ved formene. Og da er det et viktig poeng å komme litt forbi det som vi nå ser på skjermen, som kalles for prototyper, der ja, vi har sirkelen, og vi har den likesidede trekanten, vi har et kvadrat, vi har en regulær femkant eller pentagon, og med en regulær sekskant. Og de er til og med plassert sånn at de er parallelle med skjermen, eller parallelle med arket. Og det er mange gode intensjoner med å introdusere de geometriske formene på en sånn måte, ved at de er fine de å se på, fordi at de er symmetriske, ikke sant? Og alle sidene er like lange i respektive figur, og så videre. Men det kan også føre til at barn, hvis de alltid blir presentert for disse her, så kan de få et begrenset begrepsinnhold. Fordi at de tror hvis ikke trekanten ser sånn ut, sånn som på skjermen her, så da er det ikke trekant lenger. Og det er jo litt uheldig. Sånn at det er et viktig pedagogisk prinsipp å tilby ulike former til barna, ulike typer trekanter, ulike typer firkanter og så videre. Sånn at barna blir oppmerksomme på at det er egenskapene ved formen som gjør at vi kaller det en trekant og en firkant, ikke at den ser akkurat sånn ut. Og her er bare et eksempel fra Clemens og Sarama. De snakker om du har de mer til venstre i den boksen der, så har du prototypen helt til venstre, og så har du en variant som er nesten prototype. Og så har du de i neste i boks nummer to der, som er, de kaller for varianter, ikke sant? Som et eksempel på hvordan du kan utvide begrepsinnholdet knyttet til begrepet trekant. Og så er de jo opptatt av at barna blir introdusert for det de kaller for tydelige forstyrrelser, eller palpable distractors på engelsk, sånn som sirkel og rektangel, de skiller seg jo veldig tydelig fra trekantet. Men så har de det som de kaller for vanskelige forstyrrelser, helt til høyre der, eller foolers, som de kaller det når de snakker med unger om dette her. Det er nesten trekanter, ikke sant? De mangler bare litt grann, eller en og det er jo sånn en kan tenke liksom at ok, nå, hvis barna er to år, så er vi kanskje mot venstre i det her modellen her, mens når barna blir eldre, så kan vi introdusere flere muligheter som gjør at vi kan la barna komme videre da, i sin matematiske utvikling, ved å nettopp introdusere sånne ting som dette da. Ja, her er det bare noen ideer til hvordan en kan utvide barnas begrepsinnhold knyttet til geometriske former. Ikke sant? Ved å introdusere en sånn figur som dette, hva ser en for noe? Er det mange ulike geometriske former her? Hvor mange ulike kan det være? Er det både trekanter og firkanter og femkanter og sekskanter og så videre? Og her er det jo mange riktige svar. Det er jo ingen svar som på en måte er feil. Og derfor så egner sånne type aktiviteter seg veldig godt, fordi at alle barna kan bidra. Noen ser en sekskant, noen ser bare en trekant, kanskje. Men det gis mange muligheter, da. Og derfor så er det en veldig fin aktivitet å ha med barna, for at alle kan bidra. Ja, det er bare et eksempel på hva barna kan se, og noen kanskje ikke ser, i hvert fall ikke før noen de blir gjort oppmerksomme på det, men de kan gjøre det da. Ja, et par kommentarer til slutt.
I min teoretiske inngang til dette her er egentlig at jeg mener noe, det er det samme som Vygotsky mente, at læring handler egentlig om å lære begrepet, og begrepet de har to sider, en innholdsside og en uttrykksside. Og det handler om begge deler, altså pedagoger må jobbe med begge deler i barnehagen. De må tilby et språk for barna, ja, om det er tallord, eller det er grammatiske former, eller det er innenfor målinger snakker om å sammenligne denne lengre og denne kortere, og så videre. Og gjennom at de deltar i aktiviteter, så bygger de sitt begrepsinnhold knyttet til disse begrepene. Og begge deler er viktig, og derfor så må en skape muligheter for at begge sider kan utvikle seg. Tradisjonelt så har en jo i hvert fall i skolesammenheng snakket mest om innholdssida, ikke sant? De skal lære noe, og det lære noe, det gjør vi her inne, liksom. Mens Vygotsky var veldig opptatt av at de må gis muligheter til å uttrykke det de tenker. Og da er vi jo inne i resonemangskompetansen, ikke sant? Og derfor så må arbeidet med matematisk oppmerksomhet preges av leik og utforsking, der barna får rike muligheter til å bygge begrepsinnhold og utforske hvordan dette innholdet kan eksternaliseres, eller kan de må gis muligheter til å uttrykke det de tenker. Hva mener du? Hvordan fant du fram til det? Hva lurer du på? Hvordan en som pedagog kan stille den type spørsmål som gjør at barna får bli gitt muligheter til å uttrykke seg. Ja, de må bli gitt muligheter for å forklare hva og hvordan de tenker, muligheter til å begrunne synspunkter sine. Yes. Tusen takk. Så tok jeg en på dansk på slutten her. Jeg vet ikke om det er riktig stavet, men... ja, jeg tror, det er forstået. Ja. Der kommer også, der er undertekster, det kan vi jo ikke se, men det vil der være undervejs, så man kan få hjælp til sproget. Tusind tak, Martin. Vi holder lige en kort pause, og så vender vi tilbage, og Martin og jeg vil drøfte nogle af de ting, han har hævet frem, og jeg vil stille nogle spørgsmål, som knytter sig måske også til problemstillinger, som lige præcis er i vores land, måske til forskel lidt fra Norge, eller måske kunne det også være en vis form af sammenhæng. Vi vender tilbage om et øjeblik. Velkommen tilbage. Ja, efter pausen. Martin og jeg vil prøve at drøfte det, I lige har set i de slides, der har været på skærmen, og jeg vil godt lægge ud med, Martin, at nu har I jo haft en rammeplan siden 2006, og det er faktisk lidt nyt for os i Danmark. Det er jo ikke længe siden, vi fik læreplaner, som faktisk var centralt bestemt, hvor det fremgår, at matematisk opmærksomhed, det er en del af det, dagtilbudene skal inddrage i deres hverdag. Jeg tænker, at der kunne være nogle interessante ting i forløbet på de sidste 16 år, som vi måske kunne lære lidt af. Ja. Jeg tenker jo at når dette kom i 2006, så ble det jo introdusert i rammeplanen uten noen tanke om videreutdanning av pedagogene. Jeg tror jo, eller mener jo egentlig at det burde det vært, men det var det i hvert fall ikke. Og det gjorde jo i hvert fall at pedagogene ble usikre på hva er dette for noe, hvordan skal vi jobbe med antall rom og form i barnehagen, hvordan kan det se ut, og så videre. Så det var nok mye, det var motstand, men det var jo usikkerhet hos pedagogene rundt hvordan kan vi gjøre dette her. Og så, som jeg nevnte her før pausen, så gjorde jo vi noen studier der pedagoger var med, og ja, i vårt samarbeid så fikk de jo sånn sett en etterutdanning i innenfor området, som gjorde at de fikk øynene opp for hva matematisk oppmerksomhet eller antall rom og form, som vi kaller det i Norge, kan være, og hvordan det ser ut. Og så har jo jeg vært så heldig å være med i gamet da, siden starten nærmest. Sånn at jeg ser jo at det har skjedd en endring i Norge.
der det før var mer, hva skal jeg si, ja, det var noe motstand. Noen var jo veldig sånn tydelig på at la noen barna slippe matematikk i barnehagen. Det kan de vente med til de kommer til skolen. Mens andre var mer sånn usikre på hvordan de skal håndtere dette. Til en situasjon der nå, der det er en mye større bevissthet rundt hos pedagogen, at, og mye mer selvfølgelig del av pedagogens virksomhet i barnehagen, at det å gi, være oppmerksomme på den matematikken som finnes i barns lek og hverdagsaktiviteter, men også hvordan de som pedagog kan introdusere matematiske begreper og ideer for barna. Da. Mm. Har der været en offentlig diskussion, som har ændret sig? Altså jeg tænker forældrenes reaktioner på, at de nu skal have matematik i børnehaven til i dag. Altså kan du se, der er nogle sådan offentlige holdninger til det, som har ændret sig? Ja, altså, altså nu efter 16 år, så er det blitt en, på en måte, en selvfølgelig del av det vi snakker om i barnehagen. Og til og med er det nok også sånn at foreldrene er jo blitt mye mer oppmerksomme på det. Altså de stiller nærmest noen krav nesten til hva innholdet i barnehagen skal være. Det skyldes jo flere ting da, men foreldre, altså de som har små barn, de er oppmerksomme på at barna skal bli gitt et rikt og godt tilbud mens de er i barnehagen. Og det er viktig for meg og for mange å presisere at det er jo ikke sånn at det er noe vi introduserer matematikk for å straffe barna. Det er nærmest motsatt. Vi tilbyr det noe som barn synes er veldig gøy å holde på med. Selvfølgelig innenfor visse rammer, og en skal ha, hva skal jeg si, være åpen for at noen barn ikke ønsker å holde på med matematiske aktiviteter så lenge som noen andre, og det er jo helt ok. Men det er nok, det er jo ingen som liksom, ja, ingen er jo selvfølgelig feil å kanskje si, men veldig få som i dag vil si at matematisk oppmerksomhet ikke har en plass i barnehagen. Okay. Så det er en naturlig del av børnehaven i dag. Det inngår simpelthen også i foreldrens bevissthet. Ja. Jeg synes måske, det var værd lige at trække frem, at det er ikke for, at de skal blive bedre til matematik i skolen, at vi laver det her, den her tænkning. Der ligger en ret stærk undersøgelse, hiver du frem, at matematik, og det, der er vi jo nede i simple ting omkring antalsforståelse og sådan noget. Når vi siger matematik, er der nogle gange nogen, der tænker det som, som stærke algebraiske strukturer eller sådan eller andet, ikke? Men helt simpelthen ting, at de er en stærk forudsiger for deres kommende skolegang, og ikke bare matematik, men i en bredest tænkelig sammenhæng. Ja. Kan du ikke lige sætte et bredt ord på det? Og det er jo veldig interessant forskning som dokumenterer nettopp dette, at tidlig læring i matematikk, det predikerer da, hva skal jeg si, matematikklæring senere i skoleløpet, og det predikerer til og med hvordan det går i arbeidslivet. Og bedre enn lesning. Ja, bedre lesing også, så det er ikke bare innenfor matematikk, men det er noe med hvordan matematikken er med å skape en struktur og en logikk som gjør at lesingen blir bedre, ikke liksom ord for ord, men forståelsen av hva en tekst kan handle om. Jeg bemærker nogle gange, når jeg har været ude og snakke med pædagoger i forskellige kursussammenhænge, at der er mange, der har, jeg vil sige, sådan et værende forhold til faget. Mm. Altså, det er ikke rigtig mig, jeg er matematik og sådan noget. Har du oplevet en ændring i det i løbet af den tid? Altså sådan som det, eller kan man blive op for den der afstand til faget? Altså svaret er ja, det er mulig å endre. Det var det jeg gerne ville si. Ja, og det har det også både hos praktiserende pedagoger i barnehagene, når jeg truffer de i ulike sammenhenger, som det er mye mer, hva skal jeg si, ikke bare naturlig å snakke om matematisk oppmerksomhet, men
pedagogen er mye mer offensiv i måten å snakke om matematikk i barnehagen. Og ikke minst så har jeg jo observert en endring hos de pedagogstuderende. Mm. Altså de første kulla som jeg var involvert i da, i etterkant av at det ble et eget fag i utdannelsen, eller i ramplanen i 2006, så var det en god del pedagogstuderende som hadde liksom den der nei, matematikk, det, for det første så kan jeg ikke matematikk selv, og siden jeg ikke kan matematikk selv, så skal jeg i hvert fall ikke belemre barna med matematikk, liksom som en sånn som en straff, på en måte, som jeg var inne på i sted, men etter hvert da, så blir de oppmerksom på at, ja, men matematikk for barn i barnehagealder er jo noe helt annet enn den matematikken som de selv kanskje tenker på når de hører ordet matematikk. Da er det kanskje de her algebra, eller ligninger, eller sådan, funktioner. Eller, den formelle matematik på sådan måske lidt højt abstraktionsniveau, i stedet for hverdagsforståelse af en eller anden art. Ja. Det. Og det oplever du vel også, at når man så går ind i det, så er der mange, der siger, nå, er det bare det? Ja, ikke sant? Det ikke sådan, og det er jo flere eksempler på, at pædagogerne de, okay, er det det matematik i barnehagen handler om? Nei, det handler om at give nogle grundlæggende erfaringer med antal og telling. For de lidt ældre barna, så kan de blive starte og få nogle erfaringer knyttet til talsymbolene, men det trænger ikke at være noget specifikt fokus på det. Barna er derimod interesseret i det selv, da, for de ser jo talsymbolene rundt sig. På en klokke, eller på sidetall i en bok de læser, eller hvad det skal være. Sådan at de bliver jo nysgjerrige selv. Og så et eksempel kan jo være når pedagogene spiser mat sammen med barnet i måltidssituasjonen, ikke sant? Der det å snakke matematikk med barna, ikke sant? Jo, du kan ha en brødskive med leverpostei på, men hvor mange for, noen vil jo ha den delt over. Mm-hmm. Ok, da. Det er jo egentlig divisjon, men ikke nødvendigvis snakke divisjon med barna, men, og noen vil kanskje ha den delt i fire. Og dette kan jo språksettes ved hjelp av matematikk på en helt naturlig måte. Og ja, en kan helle melk eller vann opp i et glass, og har vi fått like mye, ikke sant? Ja, du har fått litt mer, hvordan kan vi finne ut av det? Jo, vi kan stille de inn til hverandre og se, og du har fått halvfullt, og du har fått fullt, og når vi kalder glasset fullt, så er det egentlig ikke helt fullt. Så det er mange ting, man kan liksom... Vi snakkede lidt om det tidligere i dag, at der er jo stor fokus på sproglig udvikling. Det er stort set alle daginstitutioner, hvad jeg har kendskab til i hvert fald, at det tager de meget seriøst, og der er rutiner i, hvordan man undersøger børns sproglige udvikling, og man har redskaber, og man gør aktiviteter knyttet til sproglig udvikling. Tænker du, at man kan koble matematisk opmærksomhed og sproglig udvikling til hinanden, i stedet for at tænke dem som to forskellige størrelser? Ja, det tænker jeg absolut. Og jeg var jo lidt inde på det før pausen her. Det er jo ikke sant at det å, hva skal jeg si, det å lære matematikk, det handler jo i mange tilfeller om å lære et matematisk språk. En lærer noen ord, en lærer noen begreper for å språksette de erfaringene som en gjør. Sånn at så de håper jeg, den generelle språkutviklingen henger jo nøye sammen med matematiske utviklinger. Og det er jo, jeg tenker jo, det er jo egentlig litt interessant hvordan pedagogutdannelsen i Norge nå er organisert, der matematikk og norsk da, som naturlig nok heter hos oss, er to fag som er koblet sammen i en større enhet. Ja. Nettopp fordi at en ser at der er sammenhengen mellom de to klassiske, hvis man kaller det skolefager, så er det jo helt separert egentlig, men i utdannelsen så ser man at det er jo sammenhengen. Vi snakker om sammenligningsord i matematikken, ikke sant? Mindre eller lengre, og mens man i norsk eller i språk snakker om preposisjoner eller adjektiv, eller, ikke sant? Som egentlig er samme greia.
Jeg tænker, at jeg hensyn til tiden, hopper jeg lidt. Ja. jeg synes, det er en meget interessant undersøgelse, I lavede mellem de østrigske og de norske studerende, hvor man kan se en forskel i, at de har haft en uddannelse, hvor de har fået, og specielt det omkring de matematiske begreber, begge grupper, jeg trækker lige op en gang, altså, så jeg lytter til det, at de godt se børns handling, det giver sig selv, det kan man se på videoen, at de gør det og det og det. Man kan også sådan fornemme, at der er læringspotentiale i de enkelte handlinger. Mm. Men de matematiske begreber, der er tydeligvis forskel. Ja. Og så tolker jeg det på dem, der er uddannet til at se det, og dem, der ikke er uddannet. Mm. Det kunne jo begrunde noget med noget efteruddannelse. Der er jo rigtig mange nu, der er derude, som har brug for måske at få hjælp til at se begreber. Mm. Kunne du uddybe det? Ja, og det var jo, vi var jo veldig spente på det, når vi satte undersøkelsen i gang. Vi havde nok en hypotese om at de som, altså de norske pedagogstuderende, som havde en formel bakgrund, at de ville være i stand til at se matematikken i større grad end de østerrikske. Men vi styrer ikke. Og det synes vi var veldig interessant, og det er jo det funnet som vi flagger høyest i studien vår, nettopp hvor viktig den der formelle matematikdidaktiske kompetansen er. For hvis ikke en vet noe om hva matematikk eller matematisk oppmerksomhet er i dagens situasjon selv, så er jo heller ikke i stand til å se det. Nei, nei. Og hvis at barna skal jo utvikle sin matematiske oppmerksomhet, så må jo pedagogen selv ha matematisk oppmerksomhet. Jo mer du kan om dette her, jo større og bredere kompetanse en selv har, jo... Jeg tænker også, at man kunne jo fristet til at tænke, at dem, der ikke har så stærkt kendskab til de matematiske begreber, har et meget snævert syn på, hvad de ser, som er matematik sammen med børnene. Mm. Så det, man kunne ønske sig, det var, at der kom en bredde i repræsentationer af det begreb, man nu har fat i, arealbegrebet eller antalsbegrebet, nu kan være. At det kan være en af måderne at intervenere over for børnene, så de også får en bredde i deres erfaringsverden. Ja. Tænker du ikke? Jo, absolut. Og nu har vi så blandt andet i dette Agde-projektet, som jeg snakket lidt om i stad, det var jo at de barnehagene som i kontrollgruppa, de havde et mye mere sådan, hvad skal jeg sige, som du var inde på, snevert syn om hva matematik kan være. Det var mere skolelignende aktiviteter de gjorde. Barna, de satt kanskje med noen ark og fylte ut og telte blomster eller hunder eller katter eller hva det skal være, og så skulle de skrive noe mange deler. Bark, ja. Mens vi i prosjektet introduserte en mye med en helt annen måte å nærme seg matematikken på, gjennom en sånn lekbasert, eksperimenterende måte, da. Og det kunne godt friste mig til at gå over i en diskussion af leg og læring. Fordi det er en debat, vi fører i Danmark, og måske er der en tendens til, at nogen i hvert fald har den holdning, at børn skal have lov at lege og være i fred. De skal ikke hele tiden forstyrres og involveres. Og det virker som om, man sådan separerer ligesom legesituationen og læringssituationen. Kan du ikke kommentere det? Jo, og vi har, det har været en veldig, hvad skal jeg sige, het debat i Norge, ikke sant? Dette forskellen på, eller sammenhængen mellem lek og læring der. Og det har ingen sammenheng med den der motstanden som vi snakket litt om tidligere, at barna skal få lov til å leke og så videre. Men vi, jeg mener jo helt oppriktig at det er jo ingen motsetning. Og barna lærer jo gjennom lek. Og det er derfor vi jo har utviklet ulike matematikkaktiviteter som har et sånt lekpreg. Der barna blir gitt muligheter til å bruke fantasien, komme med sine ideer, de får anledning til å styre aktiviteten i en bestemt retning om de ønsker det, samtidig som at pedagogen har en intensjon. Og så er det jo det som du var inne på, hvordan du intervenerer, ikke sant? Skal du forstyrre barnas lek, ikke sant? Det er jo et veldig interessant spørsmål, og det er jo vanskelig å gi et sånt
sånn skal du gjøre det, for det kommer veldig an på situasjonen. Og en må ha litt sånn fingerspitzgefühl, ikke sant, for hvordan du, hvordan du gjør det. Og det er klart, hvis du som pedagog kommer brasende inn i barnsleik og sier, nå skal vi snakke matematikk, så har en antageligvis bommet litt, ikke sant? Men det en kan gjøre, det er å sette seg ned ved siden av barna, leke sammen med barna, la seg de holde på å bygge med noen klosser, da, ikke sant? Altså, kan du begynne å bygge selv, eller du kan begynne å stille, hva er det du bygger for noe, og så... Jeg skal prøve å lage et tårn, jeg skal se hvor høyt jeg kan få det. Jeg tror jeg kan lage et høyere tårn enn du. Ikke sant? Du får litt sånn der... Så man udfordrer i den leg, børnene i forvejen er i gang med. Skal man fremprovokere de her lege, eller skal man have dem, skal de have lov at vælge selv, og så må man se, om det opstår? Det kan jo være lidt forskellige holdninger til det. Jo, jeg tænker jo begge deler, ikke sant? At i mange samlinger, så skal barna få lov til at leke frit, og en... De har noen leker de kan ta fram og velge selv hva de gjør. Men da handler det jo om, som pedagog, at du kan berike barnas lek ved å sette ord på det, og bruke noen matematiske ord og uttrykk gjennom leken, da. Og gjøre barna nysgjerrige på det de holder på med. I andre sammenhenger så kan det jo være selvfølgelig at den som pedagog har en bestemt intensjon at nå skal jeg ha med meg 6 barn, og så skal vi gjøre et eller annet. Det blir jo en litt annen situasjon da, men vår erfaring er jo at barna synes jo det er veldig gøy å være med på sånne aktiviteter. Og vi så jo eksempelvis at de holdt på i både, ja, jeg husker ikke akkurat tallet, var det 31 minutter og 24 minutter, ikke sant? Altså, det er mulig, og barna er interessert i å holde på i en aktivitet såpass lang tid, da. Det viser jo at de er interessert i det de holder på med, for hvis ikke de er interessert, så melder de seg ut, og så går de bare vekk. Det er jo de små børn. Ja. Er klar i mailet. Det er akkurat det de er, så det... Og det er jo ingen... De bor ikke tvungen til å være med heller, ikke sant? Vi snakkede om... Eller du bør også ind og røre en lille smule i overgangen fra dagtilbud, altså fra børnehaven og ind i børnehaveklassen, altså fra overgangen fra at være i børnehaven og så ind i folkeskolen. Ja. For at få så stor en sammenhængskraft imellem det, der er, vil du knytte nogle bemærkninger til, hvad der kunne øge sammenhængskraften? Ja. Og jeg liker jo å kalle det sammenhengen mellom, i stedet for overgangen, selvfølgelig. Barna endrer seg jo ikke så veldig mye fra juni, sant, slutten av barnehagen til august, når de begynner i barnehageklassen. Ikke sant? Sånn at det... Så helt sånn logisk sett, så bør det jo være en god sammenheng her. Ja. Og i Norge så har vi jo nå i det siste år på å si tatt det enda sterkere inn i læreplanen for skolen. Vi fikk en ny læreplan i 2020, der det nå står at elever etter andre trinn skal... få erfaring med matematikk gjennom lek og spill, for eksempel. Det har jo aldri stått før. Så det er en anerkjennelse av hvor viktig den der lekbaserte, nysgjerrige, eksperimenterende tilnærmingen til matematikken er for barn i den alderen. Og mer enn at skolen skal bli tatt inn i barnehagen, så snakker vi at barnehagen skal tas inn i skolen. Fordi at barnehagenes måte å se barna på, anerkjenne barn som de individene de er, og den måten de forholder seg til verden på, er verdifull å ta med inn i skolen. For det kommer tidsnok det at de skal sitte ved pulten og regne oppgaver og sånn. Sånn at... Det er de grunnleggende erfaringene som man kan bygge videre på etterpå, som er viktig. Jeg tænkte også, at måske... at de spørgsmål, man stiller nogle steder, det er, hvad har de lært? Og måske skulle man stille spørgsmålet, hvordan har de lært det? Ja, det tror jeg er absolutt veldig viktig. For det at hvordan de lærer er jo vel så viktig som hva de lærer. For det handler jo om at de husker ting bedre, ikke sant? De forstår ting. Og da
Da er det noe de vil ha med seg hele livet. Hvis det bare noe de skal huske, så har de en tendens til å glemme mye mennesker. Ja, men jeg tenker også, at du argumenterer for, at børn skal ha lov å være nysgerrige og eksperimentere med tingene, og det er så den erfaring, de skaper i det eksperimentelle, og gerne i kontakt med en voksen, der kan udfordre dem med nogle spørgsmål. Hvis de så kommer ind i en skoleverden, hvor de skal sidde nede på en stol og arbejde selv med et stykke papir, så er der en diskrepans imellem, hvad de er vant til, og hvad de pludselig skal ligge ind med. Ja. Så der ligger vel et potentiale i at forstå hinanden. Der er selvfølgelig også nogle andre rammer for det i skolen, end der er i daginstitutionen. Men at kunne lave en brobygning ved hjælp af den eksperimentelle handling, ser du ikke det som en absolutt, og det er klart det er, som du sier, det er noen ulike rammebetingelser, ikke sant, antall voksne per barn og så videre, som man ikke skal kunne kjenne det, men samtidig så vet vi noe om at det er mulig å jobbe med matematikken på en annen måte enn den tradisjonelle ved at de sitter stille ved og skal gjøre noe i en bok eller på et ark. Og veldig mange barn, og det forteller jo forskning knyttet til barns motoriske utvikling, er jo nettopp at de har behov for å røre seg og bruke kroppen. Så for eksempel i stedet for å løse 3 pluss 4 på et ark, så, eller i en bok, så kan de for eksempel bruke kroppen til å hoppe. Og bare sånn en liten, det er bare et eksempel selvfølgelig, men hvordan de kan hoppe 3 hopp, og så hopper de 4 hopp, hvor mange hopp har de hoppet det sammen? Det gjør jo for det første at de får bevegelse, som er bra. I tillegg så lærer de nærmest matematikken gjennom kroppen. Ikke sant? De gjør noen grunnleggende kroppslige erfaringer med matematikken, som gjør at dette er noe som de forstår og husker mye, mye bedre. Vi skal til å stoppe. Ja. Det var interessant å snakke. Ja, vi kunne godt fortsætte længe. Ja. Det er super spændende, og tusind tak. Ja, og tak, fordi I har lyttet og set med. Vi ses til næste webinar.